nå har du selvfølgelig Rek'Sai, så du har mulighet til å se når noen beveger seg. Og her går de inn for en teamfight, og et stedet for litt usikker hvem det går fra. Sandia har finnet rett på koppen, så han er nødt til å stikke helt ut derfra. Det er Dixie som gjør massiv skade på Askunder Base, og da ser det ut som Lion skal få lov til å rydde opp den ene etter denne Sandia. Hopper over, men dør selv, for han helt greier å ta med noen. Boffen, det er akkurat som det inn som trumfer Oen. Og da Lion skal hente av fire mann for to. Gullhelsen fortsetter å vokse med 2500. Dette er riske da, han skal prøve seg fram igjen, men Tivity dør før han får å sjokkeveven faktisk. Da får de skjøyda en for en der i hvert fall. Ser etter Mera og Quickset, hente inn Donzi. De må være forsiktige her, BX3, de er meget lav. Quickset er veldig lav. Om Donzi skal få en, så kan Donzi først begynne å rydde huset her. Skal vi se da, får du den passive flokkaden en gang. Der går han, og da, Big Fat, hvor er det du skal løpe? Kom deg bort fra Donzi. Det skjer ikke. Nå er det plutselig fire medlemmer, så kan også bli et helt ace her i det. Lifting også dør, triple kill for Donzi. Han er litt for langt bak, at han har en be om å nå helt fram. Og der ser du jubel kjem fra bakkant, det er sånn han liker det. Sandia, han får en viktig hit på boffen, og se der. Norskeren stopper jubelet de han fortsatt er i luften, og da skjer teamfighten. Det er sånn Lions ønsker at det skal se ut hver eneste gang Biffen dør. Det skal da ikke ha noe å si, Dixie, kanskje akkurat unge med livet i behold. Magne Johan også, alt for langt fremme. Fire mann dø. Preb ser ut som han skal nesten dø til Red Buff. Triple kill. Quadra kill! Til slutt til Sandia. Ikke helt lenger der, ser vi at den begynner å komme tilbake igjen fra de dødes stel. Skal se, Speed faktisk flasher fram for å prøve å ta med seg Donzi der, men ender opp med å ikke treffe helt fram lifting. Nærmer seg veien ned, men Speed også er veldig lav. Der ser du typekill med en vent faktisk! Der! Jeg tror samtidig Kalista-spillere plutselig kjenner bordet under seg, begynner å riste litt akkurat der. Ja, de har tenkt å prøve da, og det... Jo, det kan, altså, det kommer til å være... Ja, du har helt rett, det er game, det er avgjort. Det er for mye damage som kommer ut av dem. To sekunder fortsatt igjen. Helt rett, Lions avgjør det sånn som det skulle se ut veldig lenge. Oi! Oi! Og Caster Curse. Boppen kommer ut, bopper litt rundt. Bare trykker kill, så lett kan det gjøres.